Velkommen tilbake til Mind Body Podden. Mitt navn Silje Reme, og jeg har gleden av å være programleder også i denne episoden. Med meg i studio så har jeg Maria Pedersen, postdoktor og overlege ved barneavdelingen på Rikshospitalet, og Live Landmark, tidligere MS-pasient som etter selv har blitt frisk, har hjulpet andre på veien ut av utmattelse, og nå også jobber som forsker. Etter at vi publiserte episoden vår om fatigue, så har vi fått spørsmål fra flere om en oppfølger, hvor vi sier noe mer konkret om hvordan man kan bli frisk fra disse langvarige utmattelsestilstandene. Aller først, Maria, hva vet vi fra forskning om mulighetene for å bli bedre eller til og med frisk ifra disse tilstandene som utbrenthet, CFSM, long covid? Det vi vet fra forskningen at det absolutt mulig å både bli bedre og helt frisk. Vi ser i det naturlige forløpet så det en viss andel som blir frisk. De aller fleste barn og unge ser ut til å bli frisk, og de voksne har litt dårligere prognoser, men kan absolutt bli frisk, og de fleste blir bedre. Så både når vi ser bare på det naturlige forløpet, så ser vi at det mulig, og så vet vi også fra behandlingsstudier som gjort da på kognitive teknikker, har god effekt. Svært god effekt på barn og unge, og effekt også hos voksne. Så på barn og unge så kan vi si at omtrent 70-80% blir frisk, og voksne så det ikke like gode tall, men at det blir bedre. Interessant. Det også gjort noe forskning på dette i Norge? Altså har vi sett at norske pasienter responderer på disse behandlingene? Det absolutt gjort forskning på det her i Norge også. Vi har en studie på kronisk utmattelsessyndrom fra Trondheim som så på kognitiv atferdsterapi. Så har vi en helt rykende fersk studie fra Kysthospitalet som ser på en poliklinisk behandling av voksne med long covid, med gode resultater fra begge studiene. Og i tillegg så det viktig å si at studiene viser også at det godt aksepterte behandlinger, det ikke farlige behandlinger, som en del pasienter kan være redd for. Så hvis vi snakker om på en måte bivirkninger eller negative effekter, eller kan det være farlig med disse typer behandlingene for disse tilstandene? Det noe som tilsier det fra forskningen? Det ingenting fra forskningen som tilsier at det her farlig. Det vi har sett heller at det flere uheldige hendelser i gruppen som ikke får behandling. Så det virker å være trygge behandlinger. Ja, så fra forskning så høres det ut som at vi har gode holdepunkter for å kunne forvente at det absolutt mulig å bli bedre, og for noen også helt frisk fra disse tilstandene. Live, jeg vet at du holder kurs for deltakere som strever med denne type utmattelse. Og da vet jeg at du ofte starter med å gi en forklaringsmodell, altså gi en forklaring på plagene. Kan du si noe mer om det? Ja, det kan jeg gjøre, men jeg har lyst til å kommentere en ting fra Maria først, og det var når vi snakker om at det går bedre med barn og unge, så det mange som da lurer på, men hvorfor det? Det fordi kroppene deres annerledes da, enn de voksne? Betyr det at, det akkurat som medisinen virker ikke fordi du blitt gammel? Det det? Eller det de sykere, eller det mer alvorlig hos voksne? Og da synes jeg det viktig at vi også nevner at det veldig mange andre faktorer som kan være med å forhindre tilfriskning, annet enn at det handler om hvordan kroppen responderer, eller hva slags virus de har fått. Og det kan være faktorer som kan være for eksempel at man har et sykt barn, som gjør at du i en alvorlig situasjon med litt stress og belastning. Det kan være med å forhindre tilfriskning. Hvis du lever i et parforhold hvor det ikke dårlig stemning, det kan være med å forhindre tilfriskning. Det kan være at du ikke trives så godt i jobben din, som kan være litt stressbelastning. Altså alle sånne typer stressorer som en del av det vanlige livet, og som du vanligvis tåler, men i en sykeperiode, eller du selv redusert da, så vil de faktorene ikke gjøre deg syk, men det kan være med å forhindre tilfriskning. Og mange ikke engang klar over at i hvilken grad dette belaster dem. Jeg hadde bare lyst til å si det. Og også ta bort, for det første, like stor sjanse for en voksen kropp som en gammel kropp, men voksne har mer issues. Kompliserende faktorer i livet rundt. Jeg vil si, så det viktig å si. Og det også noe med forventningsavklaring. Og da vet du, dette jo ikke bare sånn min erfaring, men fra
forskningen viser at hvis du kvinner som lever i dårligere parforhold, har dårligere utbytte av kognitiv terapi, betyr jo ikke at de er sykere eller feil noe annet, det er bare at de har andre belastninger i livet. Så jeg vil gjerne si det. Fint. Og da til forklaringsmodellen. Altså, hvordan forklarer du for dine deltakere hvordan denne utmattelsen kan forklares? Ja, jeg pleier å ta utgangspunkt i når jeg forteller, så pleier jeg å fortelle om meg selv. Ikke fordi jeg tror at noen er interessert i meg og mine greier, men det er lettere for dem å kjenne seg igjen. Så hos meg så startet det jo med en postviral utmattelse, så når man da blir syk, så vil jo hjernen, sånn jeg forklarer det, så vil jo hjernen skru på et tretthetsnettverk i hjernen, sånn at du blir sliten. Og du skal bli sliten og trøtt, sånn at du holder deg i ro, sånn at kroppen kan få lov til å jobbe dette viruset ut. Det tretthetsnettverket, det er som alt mulig annet i hjernen veldig tilpasningsdyktig, og kanskje også litt følsomt. Så hvis du tenker at du drar i gang litt for tidlig, før du er egentlig helt blitt frisk, så vil hjernen si, hei, du er ikke helt frisk ennå, og så skrur det seg på litt raskere igjen. Og etter hvert så kan det bli på en måte overfølsomt i den grad at det skrur seg på også når det egentlig ikke er noen belastning. Det er den forståelsen som hjalp meg på en måte ut av det. Fordi når vi får enten smerter eller slitenhet, så er det jo på en måte et signal om å endre adferd. Det er jo et signal som vi skal lytte til på begynnelsen. Men når vi vet, på samme måte som med smerte, så vet vi at akutt smerte skal du lytte til, mens kronisk smerte er på en måte noe annet. Og det kan da være hjernen som har hengt seg opp og fortsetter å produsere samme signalet, selv om du ikke lenger har en skade, eller også kroppen er blitt frisk. Så den forklaringen, den starter du ofte med når du holder kurs? Er det sånn at den må ligge i bunn, eller? Ja, og det er en del av forklaringen. Og så forklare hvordan for eksempel sånn type slitenhet kan bli et symptom som produseres gjennom for eksempel en betinget respons. Sånn at i det du da kjenner dette symptomet, så vil man jo enten, nå tilbake til å fortelle som pasient, enten at man tenker at å nei, nå kommer det. Nå blir jeg dårlig, nå blir jeg verre, nå må jeg hvile. Jeg må ta hensyn til dette som er på gang nå. Og ofte fordi man årsaksforklarer det med at man har gjort noe feil eller for mye. Så det du kjenner er en slags straff for noe du allerede har gjort. Og det å endre forståelsen fra det, for da er det jo noe jeg må ta hensyn til å tenke, å nei, nå fyrer du litt som en overfølsom brannalarm, som alarmen går fordi du tente en fyrstikk, ikke fordi det brant i huset. Gode bilder å bruke. Maria, hvordan møter dere pasienter og forklarer disse symptomene, plagene og tilstandene som barn og unge har? Vi er også der at vi må snakke om hva et symptom er. At som Live snakker om, at hvis de kommer da etter at de har fått langvarig utmettelse etter en infeksjon, at hvordan i akutt fase så er det hele denne den naturlige sykdomsresponsen. Og når det vedvarer, hvordan det da symptomet ikke lenger henger sammen med et vevskorrelat. Og da må vi inn og snakke om hva er egentlig symptompersepsjon, altså hvordan er det vi opplever ting i verden. Og da må vi igjen tilbake til hvordan er det hjernen vår fungerer, og hvordan kan den henge seg opp i noen opplevelser. Og for å forklare det til en ungdom eller til et barn, altså, hvordan gjør det det? Vi pleier å bruke mye som personlig bevis på, der vi henter fram ting fra deres sykehistorie, sånn som hvordan de kan ha opplevd det med å kjenne seg syk hver gang de har fått en infeksjon, og forklare det er den naturlige sykdomsresponsen. Og så snakke videre, vekke interessen hos dem med at, og nå har du vært hos flere leger, ikke bare meg, der alle blodprøvene dine har sett fine ut, alle andre prøver du har tatt har vært helt fine, så vi finner ikke noe galt i kroppen, sånn at de blir liksom nysgjerrig, hva er det her? Og når vi skal da gå inn og snakke om hvordan hjernen og det her med persepsjon, altså hvordan vi oppfatter verden fungerer, så er det veldig fint å ta utgangspunkt i egentlig noe annet enn symptomer direkte, for symptomer kan bli litt sånn følsomt, for det er det de kommer med som plage.
Så da kan vi heller bruke et annet sanseorgan og bruke for eksempel synspersepsjon. Noen vil kalle det sånn hva det kalles, ikke synshallusinasjoner, men Optiske illusjoner. optiske illusjoner. Der vi bruker eksempler på det og kan forklare. For alt vi opplever alltid en kombinasjon av hva som faktisk skjer, de stimuliene vi får fra de forskjellige sanseorganene i kroppen, både hørsel, syn, smak og de indre sanseorganene, og det vi tidligere har erfart. Satt sammen i en sammenheng, en kontekst. Så de 3 elementene alltid med på alt vi opplever. Og det helt utrolig altså hvor unge barn som kan være med og begripe det, når de får nok personlige knagger å henge det på. Og så vet jeg også at det mange som har spurt oss siden forrige episode, da, hvordan jobber vi videre derifra? Ok, så har du forklart det. Barnet eller den voksne har fått en forståelse av ok, det ikke noe galt med kroppen, det hjernen, og litt mer hvordan hjernen fungerer. Hvordan går man videre derifra? Vi jobber på flere måter når vi skal angripe det her. Og det ene jo det her med, som vi snakket om sist gang også, det her med å gi nye erfaringer. Skal du oppleve noe nytt, så må du gjøre noe annerledes. Og det kan gi deg nye erfaringer. Og når du skal få noen nye positive erfaringer, så det lurt å sette ting i en positiv kontekst, i en rolig, positiv, kontrollert kontekst. Og hvis pasientene trygge på at ok, det ikke noe ødelagt vev i kroppen min som gir meg symptomer, så kan de møte symptomene mer med nysgjerrighet og åpenhet og tørre, og litt mer med åpent sinn. Oi, ja, men nå kjente jeg ikke noe slitenhet eller smerte, eller... og når jeg vil trekke tilbake igjen det, og Live snakket om med at voksne har enda mer belastninger enn hva barn har, fordi at det klart at vi jobber jo også med barn og unge med at det viktig også det her med å få nok søvn, at ikke det skal være en stor familiekrangel som pågående mens det her holder på, at de skal få passe sunn mat til passe riktig tid, at de ikke skal sitte 10 timer dagen på skjerm. De her tingene må vi også ha med inn, for vi vet at som Live snakker om, at det kan være bensin på bålet å ha andre sånne belastninger gående mens du skal jobbe med å bli kvitt langvarige symptomer. Og så vil jeg gjerne kommentere noe med akkurat det med persepsjon, fordi det jo ikke så lett ord hvis ikke du vant til det. Og for meg var det viktig å forstå at det ikke sikkert at verden sånn som den ser ut som for meg. Det handler om hva hjernen min ser etter, og det den ser etter vil den finne. Så jeg pleier egentlig å bruke en metafor, jeg vet ikke hvor god den men jeg pleier å fortelle hvis du ser for deg et fyr ute i havet, og det mørkt, og den har en lampe som den står og sveiper over havet med, så vil det som tilfeldigvis da kommer under den lampen vil bli veldig stort. Og sånn det jo litt i forhold til, husk på nå at jeg har jo en forståelse av at jeg veldig syk, og disse symptomene veldig plagsomme. Det ikke det at jeg redd de, de bare ubehagelige, jeg ønsker de ikke. Og når de symptomene uønsket for hjernen min, altså meg, så betyr det at det en slags trussel mot organismen. Og i og med at det blir jo en veldig mye større trussel når jeg tror at symptomene en sykdom. Det betyr at hjernen min vil være litt ekstra årvåken for alle signaler som minner om det som jeg da anser sykdom. Og det betyr også at når den litt årvåken for det, så betyr det at den ikke bare fanger det opp, men den skrur opp volumet på det. Så det å endre da en forståelse av at hva signalene egentlig eller at det feilsignaler, gjør jo også at hjernen automatisk mister litt interesse for å følge med på det. Så det at jeg endrer denne overbevisningen gjør at jeg automatisk også får litt mindre av disse symptomene. Bare fordi hjernen ikke lenger anser det som en trussel. Men det betyr ikke at det bare, og så gikk det over, og så var det greit. Det gikk tilbake til interesse for symptomer og ikke interesse for symptomer i en lang rehab etterpå. Men det å forstå da at hjernen lydig, det du ser etter vil den finne, og da kan man også gi hjernen andre oppgaver. Som i forhold til det med persepsjon, hva vil du se etter, og øve seg på å finne andre ting. For eksempel ganske enkle oppgaver som å jakte på ting som glede og godfølelse. Være sammen med folk som du trives å være sammen med, legge merke til når det ikke gøy lenger. Gjøre oppgaver som du liker, og legge merke til når det ikke gøy lenger.
og da endre. Så slipper du å gå inn i den presse deg-situasjonen med symptomene. Og dette høres ut som, vi snakker jo mer og mer om omprogrammering av hjernen, og dette med nevroplastisitet, altså at hjernen endrer seg som følge av nye erfaringer, av en ny forståelse, så skjer det faktiske endringer i hjernen, som vi vet mer og mer om. Kan du gi noen konkrete eksempler på hvordan man går frem? Altså, hvordan gjør man mer enn å på en måte bare endre forståelsen og begynne å gjøre ting på en litt ny måte? Kan du gi noen enda mer konkrete eksempler? Ja, så hvis jeg da våkner og føler meg dårlig, føler jeg syk, uvel, kvalm, et eller annet som på en måte på så var det jo naturlig for meg å da tenke, nå det noe feil, noe jeg må ta hensyn til, så jeg må holde meg i ro til dette blir bedre. Alternativt, jeg tenker, nei, jeg bare presser meg til å gå en tur med bikkja eller gå i butikken, hvor jeg går egentlig og ta meg sammen og holde ut med disse symptomene, og så få en opplevelse av verre etterpå. Så jeg da i stedet våkner og kjenner at nå føler jeg meg ikke noe særlig, men jeg tenker det hjernen min som tuller med meg, og da må jeg få hjernen til å bli opptatt av noe annet. Jeg lærte selv å gjøre det ved visualisering, men personlig synes jeg det veldig kjedelig. Jeg liker bedre å gjøre ting. Så det og da har jeg mange strategier for hva jeg kan gjøre. Ring en venn som en gøyal en. Sett på noe musikk som jeg liker. Ha en litt av dance-off. Altså bare på en måte få hjernen til å snappe ut av det den driver og kjenner på akkurat da. Fordi det den kjenner på akkurat da en sanseopplevelse, og jeg kan endre den ved å komme inn i en annen sanseopplevelse. Man kan se på Instagram-videoer. Jeg ser på Instagram-videoer som jeg ler masse av. Da kan jeg komme inn fra å ha vondt i hodet til å plutselig ikke ha vondt i hodet, for jeg har ledd i stedet. Som et eksempel. Og det vet jeg jo at det brukes mye i mange ulike terapier også for smerte, fordi at den trusselaktiveringen som hjernen i, den uforenlig med å være i latter og kjenne på en måte på glede. Så det liksom to paradokser som står mot hverandre, så den ene vil fortrenge den andre. Og vi vet jo at hjernen har en sånn type, hva kaller man det? Salient network, altså viktighetsnettverk. Så jeg bruker det i historien fra boka til Schubiner, hvor han skriver at hvis du løper fra en løve, og du vrikker foten, så vil hjernen ikke produsere smertesignaler, for det mye viktigere at du fortsetter å løpe fra den løven sånn at du overlever. Men hvis du løper etter et rådyr fordi du sulten, og så vrikker du foten, så vil hjernen produsere masse smertesignaler, for det mye viktigere at du stopper å ødelegge kroppen din da, enn at du får mat akkurat nå. Og denne her kan vi også bruke i forhold til forståelsen av symptomer, så når hjernen da regner mine symptomer som veldig viktig, fordi det en sykdom jeg må ta hensyn til, så vil den jo produsere masse signaler da. I det jeg tenker at det feilsignaler fra hjernen, så vil den også anse andre ting som mer viktig, og dermed komme inn i disse opplevelsene. Og den første gangen jeg kjente at jeg kunne påvirke utmattelsen i det den startet, det var en slags gjennombrudd for min forståelse av tilstanden. For en ting var å få denne forklaringen, noe annet var å sitte og kjenne at nå kommer det, nå blir det verre, så sliten at jeg tenker at jeg kaster opp og jeg må holde øynene åpne, jeg føler meg bare veldig syk, til en halvtime etterpå kjenne at det gikk over, som var en helt sjelsettende opplevelse, for jeg var vant til at i det den kommer, så var det som å bli kjørt over av en dampveivals. Ikke at det har skjedd, men det altså et bilde på opplevelsen av at du går rett i dørken av det og ikke kan kontrollere. Betyr ikke at jeg klarte å påvirke hver gang etter det, men det var så stor opplevelse at jeg i hvert fall var villig til å prøve ganske mange ganger. Og hver gang du klarer det, så får gjerne en ny erfaring og endre seg litt, litt baner. Ja. Og referansen til Schubiner her var altså Howard Schubiner, som en nær samarbeidspartner av Mind Body Lab, også har vært i Norge og holdt workshop for et par år siden. Maria, det en ting som mange lurer på, og det hvor lang tid tar en sånn behandling? Altså hvis du syk, og mange har enten vært syk selv, eller står nært noen som syke, og vet at de veldig, veldig dårlige, noen til og med sengeliggende. Hvor lang tid tar det å behandles og bli bedre? Det egentlig et ganske vanskelig spørsmål, fordi at det å få endret det her, forståelsen av sykdommen og symptomene som vi har snakket om, det kan jo skje
i løpet av minutter. Og det kan få helt sånn fundamentale endringer i dine opplevelser og i hele sykdomsbildet. At du på vei til, i løpet nesten av minutter, så kan du være på vei til å bli frisk. Og samtidig så det for de som har vært sengeliggende lenge, så må de trene seg fysisk opp. I tillegg så har de gjerne mange triggere som kan sette dem tilbake i et sånn symptominferno, som de må komme seg over, og gjerne jobbe med teknikker for å komme seg over, skape de her nye nettverkene eller banene. Så det ikke et veldig enkelt svar på hvor lang tid det vil ta, men at man kan oppleve store endringer på kort tid, har vi sett flere eksempler på. Så det absolutt mulig. Kanskje Maria som lege vil si noe om hvor farlig dette her fordi det var noe jeg opplevde jo at jeg var veldig syk, og i ettertid, i rekonvalesensen, det var jo ikke noe sånn i min rehabilitering at jeg plutselig var tilbake sånn som jeg i dag. Det tok jo lang tid. Jeg brukte et år før jeg begynte å jobbe igjen. Og i den perioden så opplevde jeg for eksempel at hjernen min ikke var som før. Jeg opplevde at jeg hadde dårlig språk. Jeg opplevde at jeg ikke forstod ting jeg vanligvis forstår. Så jeg var litt redd for at hjernen min var litt ødelagt på noen måte. Og det hender jo at vi leser om det i avisen nå. Hvis jeg da gikk over fra å tenke at jeg hadde en mystisk sykdom til å tenke at det var stress involvert og så videre, så har man jo også lest at stress kan krympe hjernen og skade hjernen, og hvor uopprettelig dette? Eller spor av virus? Du som lege. De her symptomtilstandene i seg selv overhodet ikke farlig. De ikke skadelige. Symptomer kan ikke skade deg i seg selv. Og så vet vi, har vi noen sånne forferdelige historier der noen har syntes at ting har vært så håpløst at de har begått selvmord. Det jo helt forferdelig. Da blir jo, det jo ikke sykdommen sin, det håpløsheten i sykdommen som kan bli farlig. Andre har opplevd det med en tragisk historie fra Storbritannia, der en jente ikke fikk nok ernæring. Men da det ikke symptomene i seg selv som farlig. Det her med å oppleve kognitive vansker, det som gjort av forskningen på det, at når du blir testet, kognitive tester gjør pasientene det overraskende bra på. Altså de har normale kognitive tester, men symptomene på kognitive vansker der, like fullt og helt. Men det ikke farlig med symptomer. Så jeg vil si, altså, med funksjonelle hjerneproblemer, altså der funksjonsproblem i hjernen, så det ikke en skade på hjernen. Vi har ikke direkte vevskorrelat i de her syndromene. Men det vel noe stressforskning som viser at arbeidsminnet jobber litt saktere? Absolutt, og det jo på en måte alarmer som skal gi oss fullt fokus på det vi står overfor, for det vi skal møte, sånn at da skal vi ha litt mindre fokus på andre ting, og det tar fokuset, naturlig nok. Men de endringene, de jo reversible, så det jo det som viktig å kommunisere, at når man kommer forbi det og kommer gjennom, så vil på en måte funksjonen kunne gjenopptas igjen, gjennom hjernens plastisitet igjen. Så helt til slutt dere, det noe man kan gjøre selv dersom det noen som strever med langvarig utmattelse og kanskje ikke har tilgjengelige behandlingsmuligheter eller ikke strever så mye at man trenger behandling? Det noe man kan gjøre selv? Maria? Jeg vet at det flere som har fortalt meg at de har hatt veldig god hjelp av å høre om andre som har blitt frisk. Og vi har en pasientorganisasjon her i Norge med pasienter som har kommet seg ut av de her type symptomsyndrom. På Recovery Norge kan man se videoer av og lese pasienthistorier om pasienter som har blitt frisk. Og det noe som kan være til god hjelp. Jeg pleier å si når jeg snakker med folk, særlig med foreldre som har barn, at i hvert fall det jeg har lest av forskning, så det sånn, de fleste blir friske, uten at vi nødvendigvis vet om det har vært noe behandling involvert. Så folk blir friske også av seg selv, men det kan jo kanskje gå litt fortere hvis du får noe støtte og hjelp og forklaring på veien.
Jeg har snakket med folk, i og med at jeg også driver da med kurs, jeg har snakket med folk hvor foreldrene kanskje har ønsket at barnet skulle på kurs, men barnet har ikke hatt lyst. Er det andre ting man kan gjøre for å hjelpe barnet da? Ja. Ved å hjelpe de til å være bevisste på å ha det bra, å kose seg, å være glad, og gjøre endring når det ikke er det. Og øve seg på, i stedet for å rapportere på symptomer, rapportere på glede, jakte på glede og godfølelse. Og jeg føler at jeg kan si det med ganske sånn stor trygghet, fordi jeg har hatt flere som har kommet tilbake til meg, som altså ikke har vært hos meg på noen som helst måte, annet enn at foreldrene har fått tips til å hjelpe barnet til å jakte på glede og godfølelse. Og så har de blitt friske fra denne type problematikk. Og da hender det at man oppdager, hvis det er oppgaven om å jakte på glede og godfølelse, at man oppdager at noen av relasjonene kanskje ikke er godfølelse. Kanskje den vennen kanskje ikke var så god venn. Kanskje det å dra og gjøre den treninga kanskje ikke var godfølelse. Da setter vi en strek for denne episoden her. Tusen takk til gjestene i studio, Liv Landmark og Maria Pedersen, og tusen takk til vår tekniker og produsent Maria Rosenblom. Vi høres.